Detta är London. Denna sändningen går på långbågen 1500 meter och ger en 41 meter bomb. Vi har 16 särmälningar. Nummer 1. Kua går med raggsocker. 2. Reven har fått nya briller. 3. Spurven tygger dröv. 4. Gröten möjliggör allt. Disse merkelige særmeldingene i London Radio var beskjed til den norske hjemmefronten. I natt kommer fly med konteinere fra England. Torsdag kveld 22. februar 1945 letta 66 ombygde bombefly med kurs for Norge. Lasta med konteinere fulle av våpen, sprengstoff, radio, tobakk og mye mer. I Hakkardal sto en Miller-gruppe klar til å tenne bluss når den hørte flydur. Karene ventet forgjeves. Et av de 66 flyene ble skutt ned av tyske nattjagere. Flyet styrta i den lille fjelltoppen Lusa på Langang i Tvedestrand. 8 flyvere fra 21 til 28 år omkom i et flammehav. I februar 1945. Jens Tore Johnsen var 9 år i 1945 og bodde like ved stedet flyet styrta. Vi kom her omtrent som vi går nå, og så opp på heia der, og så tog vingen fast, og så gikk det haustups ned i jordet. De skutt i brand over Kvastadlia, og så tog de en tur utenom og over Vatnebu, og så tog de inn over her igjen og gikk da i Lusa. I 1945 så var du 9 år. Da hadde vel du lagt deg, lå i senga når flyet kom? Nei, jeg gjorde ikke det, fordi at min mor og de to yngre søstrene mine, de hadde vært på et eller annet på Kvastad skole, så de kom hjem cirka en halv time før dette skjedde. Så vi hadde ikke lagt oss heller. Så du, du var oppe og hørte det alt sammen? Ja, jeg hørte smellet når de datt. Min far, han var ikke hjemme, han jobbet på smelteverket den gangen. Så han pendlet at og frem, for det var jo ikke noe vei, så de bodde ut på Eydehavn da, gjennom hele veka. Men på morgenen så kom han hjem, for da hadde han fått greie på at det var et fly som var dutt ned på Langang. Men noe mer visste han ikke. Han må jo ha vært livredd for at det skulle ha truffet huset. Ja, det var han veldig redd for. På Øygardsåsen i Flostad hadde tyskerne observasjonspost. Her satte hele døgnet soldater og speida etter fiendtlige, det vil si allierte, skip og fly. De hadde moderne peile- og lytteutstyr, og antakelig så de flyet som 22. februar kom inn med forsyninger fra England. På Øygardsåsen hadde tyskerne en fantastisk utsikt. De kunne se langt til havs og langt inn i landet, og det var selvfølgelig telefonlinje opp hit. Vingen tog fast i heia eller i Lusa på toppen der, og så svingte det rundt, og så gikk det rett ned i bakken. Og det ble voldsomt svær krater etter det, fordi at her er ikke bånd omtrent. Så det kan faktisk hende at vi står oppå en del av flyet nå? Ja, det kan vi gjøre. Og det er rett og slett en kirkegård vi står på, for her ligger mer ut av det her, eller det som ble samlet i den kista som kom til Holt kirke. Hva skjedde når dagslyset kom? Nei, da tog jo de her tyskerne og styr på ski, og rundt heina for å lete etter overlevende, men de fant jo ingen, så de var jo drept alle sammen. Kan de rett og slett ha vært døde når de landet, at de ble skutt? Det vil jeg tro, fordi flyet var jo i fyr og flamme nok så lenge stund før de datt ned. Kan en forestille seg hvordan besetningen egentlig hadde det når det pågikk? Nei, det er helt utrolig å tenke på hvordan de hadde det. Han der harleskytten som satt bak der og fikk alle treffer, det måtte ikke være noe gilt å si det der. Min far, han var en av de som var med å la de kiste.
Det må ha vært en forferdelig opplevelse. Ja, det var en forferdelig opplevelse for de som var med på det der, så det var ikke bare. Du var 9 år den gammel, så ja. Du ble vel holdt unna, regner jeg med? Jeg ble holdt unna, så jeg var ikke her henne og kikket for flere dager etterpå. Det var all grunn til å holde ungene vekk fra lusa og området omkring. Det forteller alt at resten av flymannskapet fikk plass i ei kiste. Og den ble da satt inn på låven til Salve Langan og sto der når, til begravelsen var. Og mange dager de var, de husker ikke helt. Nei. Men så ble den da kjørt med hest og slede fra Langan og til Holt kirke. Og det var Peder Lofske som førte hesten. Og det var Salve Langans hest de brukte. Stod folk langs veien når han kom kjørende med kista? Nei, det tror jeg ikke, fordi at alle sammen var samlet opp på Holt, tror jeg, for det er den største begravelsen som har vært i Holt kirke. Og det var den eneste også, for de fikk ikke lov til å fly som datt ned på Heggeland og de som datt ned etterpå, og der ble det ikke noen offentlig begravelse. Jeg har sett et bilde der det var et norsk flagg på den kista. Hvordan i all verden torde de det? Ja, det har jeg jo lurt på, men det var flagget til Tore Tveite som de la på kista. Men jeg tror den var bare på kista et lite stykke, og så tog de det av. For der er 2 bilder ut av den transporten der, og det ene er med flagg, og det andre er uten flagg. Dette var tydeligvis noe som gikk inn på lokalbefolkningen. Ja, det var det. Så der møtte folk opp, så den kirka var helt stappfull. Short Stirling var britenes største bombefly. Et stort beist som veide over 31 tonn med full last. Som transportfly hadde Stirlingen beholdt haleskytteren, men var ellers kraftig desarmert, og for tyske nattjagere var flyet et nok så lett bytte. Under krigen ble det produsert hele 2371 Short Stirling bombefly. Etter det dagen, 6. juni 1944, ble mange bygd om til transportoppdrag. Allierte flyvere brakte inn tonnevis med våpen og utstyr for å sette hjemmefronten i stand til å ta et eventuelt sluttoppgjør med de ca. 500 000 tyske soldatene i Norge. Så sent under krigen var flyverne svært unge og til dels uerfarne. Flymaskinist Baldock rakk bare å bli 21 år før han ble drept i flystyrten på Langan. Var det mange som kom for å leite etter vrakdeler og ting de kunne bruke? Ja, det er helt riktig, for der bodde noen nede i Vastu, og de frakta veldig mye ut av dette her metallet, og de på drettkjelka ned til Langansvann, og så frakta de det videre og solgte det. Så det gjorde kanskje noen penger på det. Ja. Og det, men det var lovlig den gangen? Ja, det tror jeg, fordi at når tyskerne var ferdig her den dagen, så brød ikke de seg noe mer om det. Nei. Så da var de liksom ferdig med sitt. Så her gikk folk og tog akkurat det de ville. Og jeg husker det var en som fortalte han at det var et eller annet våpen han sto med i handen her i Stavanger, og plutselig så smalt skåtet, og da gikk de geværet oppe i denne her håla, så han fikk nok ikke benyttet av det. Men det var sikkert en veldig skummel opplevelse for han når skuddet gikk. Flyet styrta 22. februar 1945. Ja, det stemmer. Tenkte dere den gangen da at krigen nærmet seg slutten? Det kan godt være at det gjorde, men altså jeg som 9-åring var vel ikke akkurat klar over hva som skjedde ute i Europa. Men de voksne, de tror jeg nok tenkte det i bane. For det var vel noen her ute som tjuvlytta på radio? Det var det blant annet min far, for vi hadde radioene stående så på overtøya et ubebodd hus. Og om nettene så gikk han opp der, og så tog han ut en glassrute og fikk lirka radioen ut og gikk hjem i kjellene og satt og løtta på det, for han var med i Milørg her ute da under krigen. Han var ikke redd, det må ha vært en sjanse å ta. Det kan nok være, men om natta så gikk sikkert det greit. Ja.
Og det her skulle selvfølgelig du som niåring ikke vite om. Nei, jeg skulle ikke vite om det, for han lusket seg ned i kjelleren, og så sa han der. Og tyskerne, de begynte vel etter hvert da å tenke at det nærmer seg slutten, og de var kanskje glad for det? Det tror jeg det var, for jeg hadde besøk ut av en da på slutten av krigen. Han holdt ut i kalvusen og rundt og ville kjøpe egg. Og da fortalte han det at han hadde barn hjemme, så han ønsket han snart kom hjem over. Utover sommeren ble det sprengt stein fra Lusa, og krateret etter flystyrten fylt igjen. Ut på høsten var det igjen blitt jordet, der 6 unge flyvere offret livet. Resten av flyet ligger i dypet, og en finner ikke lenger vrakdeler. Andre steder på Sørlandet ligger det ennå flydeler i skauen. Ta gjerne bilder hvis du finner noen, men la de forvridde metalldelene få ligge i fred. De er en del av minnesmerkene som er reist. Selv om de 6 flyverne som mistet livet ved Langang måtte begraves i ei felles grav, har hver fått sitt gravminne. Piloten på flyet ble 28 år gammel. Jens Tore Johnsen bor fremdeles like i nærheten av minnesmerket på Langang. Han sørger for at flagget til Royal Air Force og det norske flagget heises på merkedager. Det er mange år siden 1945, men tragedien føles likevel nær. Og han mener det er viktig å fortelle om frihetskampen. Siste del av krigen kom bølge etter bølge med transportfly. Flyverne visste hver gang de letta at noen kolleger og venner aldri ville komme hjem igjen. De ga livet sitt i frihetskampen og fortjener at minnet holdes levende.